Porquê? Volta para lá ver, mas depois ainda já faz só dois. Vai dar um sete-norinho em janeiro. Um sete-norinho em janeiro, já? Hva gjør han for noe? Han plukker alt han vil ha. Og så lar han deg få... Drikken. Nei, men har du sett da? Men Kristoffer, er da ikke 17? Nei, det var det da. Skal du være med å kjøre? Skal du ha litt bedre pause? Nei, jeg kan prøve. Jeg har kjørt noen